Ok, beloved ex-konfirmant, jeg har bare lyst til å si noe, jeg kan ikke være sammen med dere i dag, men jeg er så glad for at dere vil være sammen med oss videre. Jeg er så glad for at dere vil være med som konfirmantledere. Og jeg tror at det velget dere tar nå, det er kanskje noe av det, kanskje et av de viktigste velgene dere tar. Jeg tror dere skal få oppleve mye sammen med oss, jeg tror dere skal få oppleve mye sammen med, med andre folk, jeg tror dere skal få oppleve ting sammen med Gud, og jeg tror at dere vil få erfaringer som leder som jeg tror blir viktig for dere senere i livet, som blir en ballast for dere. Og så vil jeg bare si, hvem av dere får lov til å være med, hvem av dere er bra nok? Vi sier egentlig bare at vi bryr oss ikke om hvor dere er, hverken i forhold til Gud eller i forhold til mennesker. Vi har bare ett. En ting som jeg vil, og det er at jeg skal være åpne for å ta nye steg i forhold til Gud, og nye steg i forhold til mennesker. Så alle dere er bra nok. Vi vil ha dere med. So, prepare for the love army!